Ukens gjest har vært statsminister, stortingspolitiker, forfatter og kvalifiserer til titelen rikssynser. Velkommen, Kåre Willoch. Takk skal du ha. Vi kan starte med det viktigste først. Hva syns du om språket vårt for tiden? Er det i god form? Det må jo være et godt språk som vi kan skrive så mye fin litteratur på. Ja. Men det er jo alltid utsatt for en viss risiko for forflatning. Jeg syns nok en del sportsjournalister burde tenke seg om. Du syns det? Ja, når de skriver at et lag knuser et annet lag, eller at de ydmyker motstandere, så er det stikk motsatt av sportens hensikt, som jo er å skape vennskap og ikke motsetninger. Ja, men er det grunn til bekymring? Nå er vel folk på min alder konvensjonelt bekymret. Når man når min alder, så mener man at det var bedre før. Ja, er det språkpoliti? Ja, nei, det er jeg ikke. Vi lurer også på om det er noen ord du er lei av? Det er jo så mye ord som misbrukes i politikk. Handlingsplan og helhetlig og fremtidsrettet og alt det der. Det er fine ord i seg selv, det er bare det at de blir så forferdelig overbrukt. Hvorfor tror du de brukes? Noen ganger så kan man jo sitte og høre på sånne talere og så spørre, hva mener de egentlig? Har de egentlig sagt noe? Men du tror at de pynter seg rett og slett for å gjøre seg mer interessant? Nei, de er for å gi uttrykk for en god vilje uten å være så presis at man blir alt for meget bundet opp. Nettopp. Men du er riksmålsmann. Ja, ja. Hvordan er ditt forhold til nynorsk? Jeg håper at det lykkes å bevare dette klangfulle språket. Og jeg håper det lykkes å bevare aktelsen for det i hele folket. Men jeg tror da skal man tenke veldig nøye gjennom hvorledes man underviser på dette språket. Bort fra pugget og inn med den estetiske forståelse for at dette er vakkert. Men hvilket forhold har du til dansk og svensk? Jeg syns det er veldig fint språk. Jeg syns svensk er vakkert. Dansk er jo lettere å lese enn å høre. Jeg har for øvrig en morsom misforståelse mellom norsk og dansk, som, hvis du får tid til det. Ja, det har vi tatt tid til. Jo da, jeg gjorde kur til min senere hustru, Anne Marie. Vi var i selskap, og som ledd i mitt erobringsforsøk da, så tilbød jeg henne at jeg kunne kjøre en hjem i drosje. Ja. Der var også en dansk venninne av henne som bodde hjemme hos henne. Og denne danske venninnen spurte da, må jeg bli med? På dansk betyr jo, må jeg bli med, kan jeg få lov til å bli med? Ja. På norsk betyr det, er jeg nødt til å bli med? Ja. Anne-Marie oppfattet det på norsk og sa nei, selvfølgelig ikke. Og så kjørte vi alene i drosjen, og det gikk kjempefint. Ja, dere ble godt gift. Ja, svært godt. Vi er nettopp på et gullbryllup. Oh, ja. Gratulerer. Så er det tid for en liten utspørring. Fra glemmeboken, hva er en antimakassar? Ja, det må være det motsatte av en makassar. Ja, antageligvis. Ja, ja. Men du ser ikke for deg noe konkret produkt her? Det er faktisk en gjenstand. Ja, du, det har jeg hørt om og sett mange ganger, men det tar litt lengre tid før det kommer frem. Det er et tøystykke på en stol eller sofarygg, ja, for å unngå tilskjøling av hår og... Ja, mormor hadde sånn. Ja. Ja. Hvor mange konsonanter har vi i alfabetet? Vi har 29 bokstaver minus 9 vokaler, da blir det 20 konsonanter. Ja. Pluss Kjell, da, som vi har innført, så da blir det altså 21. Jeg tror vi klarer oss uten. Ja, du gjør det, ja. Ok. Hva heter en kontrabass på svensk? Nei, det vet jeg ikke. Jeg ville tro den heter en kontrabass. Det burde den da. En basfiol. Ja vel, ja vel, ja vel. Hvem sa det er typisk norsk å være god? Ja, det var Gro, det. Ja. Det er blitt litt misbrukt det uttrykket der, for det var jo en situasjon hvor det var litt depresjon i Norge, og så gjaldt å piffe opp. Og piffe opp, ja. Nå er det veldig brukt. Som sånn sett var det vellykket og godt plassert. Kåre Willoch, takk for at du kom. Ja, selv takk. Bare hyggelig. Nesten bare hyggelig.